Jepp, hei. Da skal vi se litt på noen eksempler på derivasjon og bruk av de reglene som, eller noen av reglene som gjelder for derivasjon. Tenkte jeg først vi skulle se bare på en enkel, bare for å huske noen hva skal jeg si for noe, grunnleggende fakta når det gjelder derivasjon. Hvis vi for eksempel har en funksjon, skal vi se. Derivasjon regler, ikke reker, men regler og eksempler. Hvis vi har en enkel funksjon som består av en eller annen potensfunksjon, da, så kan vi si at okay, vi har en funksjon som heter f av x er lik 4 x i tredje, for eksempel. Så sier derivasjonsregelen vår at når vi skal derivere, så for å finne den derivert av den funksjonen, f derivert av x, så skal vi flytte ned eksponenten, altså potenstallet her oppe, så vi får 3, og så gange det med funksjonen, som er 4x. Og så skal vi trekke fra 1 oppi der, 3 minus 1. Da får vi 3 ganger 4 er 12 x i andre, som blir den deriverte av funksjonen. Det som er viktig å merke seg her, er at en konstanten som står foran der, den skjer i prinsippet ikke noe med, så lenge det er en konstant ganga med funksjonen. Bortsett fra at han blir ganga med eksponenten her borte da, når vi deriverer. Men den følger med over i den deriverte. Og det betyr at vi kan lage en sånn generell regel som sier at f av x er lik en konstant ganger x opphøyd i nt. Så hvis vi skal derivere den, så får vi f derivert av x er lik n ned, altså den ned, gange med k, gange med x opphøyd i n minus 1. Den ligner veldig på den regelen som vi har sett på før, for så vidt, bortsett fra at vi har tatt med oss det der eksponentpoenget. Altså at eksponenten blir med over, og den blir ganget opp da med det som måtte komme fra eksponenten. Det er en funksjon som da består av en konstant og en potensfunksjon. Men hva så da hvis at en sånn potensfunksjon har flere ledd? La oss tenke oss at vi for eksempel har en, det er da et eksempel da. Så kommer det et nytt eksempel her sånn. At vi har en funksjon som består av flere ledd. For eksempel, tja, jeg har en på lur borte her. 2 ganger x i tredje minus 5x i annen, pluss 5. Den består da av flere ledd. Ledd er jo oppdelt med pluss og minus da. Det der er ikke to ledd med gangetegn imellom. Det der er ett ledd. Gangetegnet holder ledda sammen, mens de blir adskilt av plusser og minuser. Hvis vi skal derivere en sånn funksjon som dette her, så må det deriveres ledd for ledd. Det er viktig. Så vi kan behandle egentlig hvert ledd som en egen funksjon. Det går an å tenke sånn. Og det kan vi komme tilbake igjen til når vi skal lage den generelle regelen, men man kan jo tenke seg at den består av flere funksjoner, og det betyr jo i praksis at den funksjonen der kan vi kalle for eksempel g av x, ikke sant? Og den der kan vi kalle for h av x, og den der kan vi for eksempel kalle for i av x. Den har jo ikke noen x med seg, men allikevel så kan vi tenke oss at det er en x i nullte der, og det er jo like 1, ikke sant? Så kan det være en x vi ikke ser, det er ikke godt å si. Men så det er ikke noe feil å skrive at det er en funksjon av x. Dette er bare for å sette navn på de enkelte ledda, da. Bare for å huske dem. Vi skal komme tilbake igjen til dem etterpå. Hvis vi skal derivere den, finne f derivert av x, så tar vi altså ledd for ledd, og da behandler vi
hvert ledd for seg. Så da flytter vi ned tre tall der, så får vi 3 ganger 2 x opphøyd i 3 minus 1. Så kommer det neste leddet. Da får vi to tall ned. 2 ganger 5 ganger x opphøyd i 2 minus 1. Og så den deriverte av 5. 5 er en konstant. Den deriverte av en konstant, det er lik 0. Det vet vi, så den faller bort når vi deriverer. Drar vi sammen der, så får vi 3 ganger 2 er 6. 3x opphøyd i andre. 3 minus 1 er andre. Minus 2 ganger 5 er 10. X opphøyd i 2 minus 1 er første, så der blir det ikke noe. Der står det bare 10x. Og da har vi funnet den deriverte. 6x i annen minus 10x, det er den deriverte av den funksjonen der. Skal vi lage en generell formel av dette her sånn, da, så kan vi si at f, eller en regel, sånn som du ser dem i formelsamlingene for eksempel, så vil det der, kan vi si at f av x er da g av x pluss h av x pluss i av x. Ikke bli forvirret at jeg flytta minus til pluss der. Dette her har jo ikke noe med den der oppe å gjøre. Det er formen som er lik. Jeg bare setter plusser imellom for at det skal bli se ryddig ut. Hva som står der er ikke viktig. Så vil da den deriverte av den funksjonen der være lik g derivert av x pluss h derivert av x pluss i derivert av x. Og så kunne dette her selvsagt vært pluss 18 ledd. Altså hvor mange ledd du gidder bortover. Men jeg har satt opp tre der da, så bare for å vise det. Dette her vil dere se kanskje i en litt annen språkdrakt i formen samlinger og sånt. Men det er for så vidt greie regler å forholde seg til. Skal du derivere en funksjon som består av flere ledd, så deriverer hvert ledd for seg og flytter dem over i den deriverte. Så det var noen enkle eksempler på derivasjon.